Vi lever i et kapitalistisk samfunn, hvor det faktisk er sånn at de rike blir rikere i Norge, mens en del av den norske befolkningen befinner seg under fattigdomsgrensa. Dette er ikke et helt utfylt inkludert samfunn. Vi som kommunepolitikere, vi har spesielle utfordringer for å få til en verdig og inkluderende hverdag for funksjonshemmede barn og eldre med omsorgsbehov og alle andre som trenger ytelser i denne kommunen. Men under fortsatt den rødgrønne regjeringen, så er det en øredøvende enighet om at offentlig sektor ikke skal vokse i årene fremover. Og lokalpolitikere stort sett har godtatt det her. Vi må, hvis vi skal ha sykehjem, så må vi nok se på hvordan vi skal først og fremst omorganisere og effektivisere, i stedet for å bygge de sykehjemmene vi trenger i Trondheim, som vi faktisk har behov for. Så det er sånn at hvis vi skal ha flere lærere i skolen, så må vi nok i bystyret ha en diskusjon om at da kan vi ikke bygge ut eldreomsorgen. Dette sa jeg, det er en ganske øredøvende enighet blant de fleste politikere i Norge i dag om at det må være sånn. Rødt mener at det ikke må være sånn. Det er rart at når Rimi-Hagen kjøper seg en fritidsbåt til 31 millioner kroner, så er det ingen Høyre- eller FRP-folk som står på og sier det blir press i økonomien. Når næringslivsledere får sluttpakka på 50 og 60 millioner kroner, da er det ingen fra høyresiden som kommer og sier det blir press i økonomien. Men når jeg sånn, og det vet jeg, og håper jeg kommer inn i bystyret da, skal diskutere om vi skal bygge ut de sykehjemmene som vi har behov for i Trondheim, så vil det være sånn, nei, men det kan ikke offentlig sektor gjøre, fordi at da blir det press i økonomien, da blir det inflasjon. Dette er en logikk som Rødt ikke godtar. Som kommunepolitiker så vil min beste bidrag være å få opp en helt annen type diskusjon. For som Arne Bykjeflot sa, vi lever i et samfunn der vi har nok penger, men det er fordeling av dem. Det er det som er det viktigste å gjøre noe med i Norge i dag. Vi godtar ikke å sette elever i grunnskolen opp imot de eldre som trenger sykehjem. Vi godtar ikke at barnevernsbarn ikke skal få etter behov, fordi at flertallet i Norge i dag, også med de rødgrønne dessverre, har sagt at offentlig sektor ikke skal vokse i forhold til de behovene vi har. Men det kan altså Rimi-Hagen med båtene sine, det kan kapitalistene som bygger seg et så på nettet i forgårs. Det var en som har kjøpt seg et hus til 40 millioner, og det skulle hun rive, for det var ikke bra nok. Han måtte ha et nyttighet, og det vil koste 50 millioner. Kapitalister i Norge i dag, de kan kjøpe seg hus og bygge nye til 100 millioner. Det blir ikke en diskusjon om at det er mer press i økonomien, at det må vi virkelig gjøre noe med i dag. Rødt sier at det må vi selvsagt gjøre noe med. Vi har penger, og vi skal bruke det til de behovene i Norge som det finnes veldig mye av for vanlige folk, for å skape et inkluderende samfunn. Den viktigste arenaen, kanskje i Trondheim i dag, for å få til et samfunn, et åpent, demokratisk og inkluderende samfunn, er skolen. Vi vil kjempe for at skolen blir og utvikler seg som en arena der alle skal bli sett. Der alle skal ha utviklingsmuligheter, om du er hørselshemmet, eller om du er psykisk utviklingshemmet, funksjonshemmet, eller om du er samme hva du er. Men det er noen barrierer der i dag. Og det viktigste er at vi har ikke nok lærere til å gjøre den viktige jobben. Vi vil stå på for at vi skal ha flere lærere inn i Trondheimsskolen, og det har vi faktisk penger til i Norge i dag. I tillegg så må vi si at vi er veldig skeptiske til det som holder på å utvikle seg nå i den norske skolen med et testregime der alle barn skal bruke så mye tid på å forberede seg til tester gjennom for dem, at det går utover lærernes arbeid med å gjøre noe med de fagplanene og det som da er pensum. Høyre snakker jo veldig mye om at vi skal gjøre det
gjør det bra på disse internasjonale prøver, som da blir fulgt opp med mange, mange andre prøver for at vi skal bli best I verden her. Rødt har ingen tro på dette testregimet for at ungene skal utvikle seg og bli gangs mennesker I dette samfunnet. Vi har lærere I Norge I dag, og det viktigste å bruke deres kompetanse til å se hver enkelt elev og til å drive en skikkelig tilpasset opplæring. Testregimet som spesielt Høyre og FRP har gått I spissen for hjelper ikke noe på det her. Det en trussel mot å utvikle den enkeltes muligheter for å bli gode elever. Det vil føre til, og det har vi sett nå spesielt I Høyre kommuner, det at rangeringen har økt. Prøvene fører til at dem som gjør det dårligst, de blir skvisa ut, og vi får et ekskluderende samfunn. Dette vil vi ikke ha I Rødt. Vi vil ha et inkluderende samfunn, hvor alle elever blir sett, og hvor alle får muligheter til å utvikle seg, faglig og sosialt. Vi tror at lærerne I Norge I dag har god fagkompetanse til å gjøre denne jobben. De vet når Kari strever, og de vet hvordan det skal gjøres for å følge opp dette, men de ikke mange nok. Vi vil gi skolen tilbake til lærerne. Gi dem tillit og ansett flere lærere. Det dem som har kompetansen. Takk for meg. Stem rett.